Hjertelig tusen takk. Utrolig hyggelig å få applausen før man har sagt noe. Da fikk jeg I hvert fall noe ut av dette her. Så hjertelig takk for det, og riktig god morgen. Jeg synes kanskje rektors introduksjon var I overkant vennlig, men han gjorde jo en feil. Han sa, vi kan vel ikke drømme om å bli rike, vi som her eller noe slikt nå. Da gikk det kaldt ned over ryggen på meg. Hvorfor I all verden skal dere ikke bli rike? Det faktisk ganske moro, så bare prøv det. Titlen altså da, hvordan jeg ble rik I eiendom. Og jeg har en ganske kort og grei struktur. Først så skal jeg fortelle hvorfor jeg var komplett uegnet for eiendom, mens dere kanskje det. Så skal jeg fortelle litt om hvorfor det likevel gikk bra, og så skal jeg fortelle litt prinsipielt om Småflaskemuseet og Skulpturparken. Ja, sånn var det da jeg var ferdig med å være konsulent I McKinsey. Da var jeg overutdannet. Jeg hadde først tatt eksamen filosofikum, som den gangen et forberedende prøve, fordi min far gjerne ville at jeg skulle studere jus. Det fant ut at det var ikke noe god idé, for alle de som så ut som de hadde det morsomt I studiene, de var siviløkonomer, og jeg reiste til Schweiz, for der var det Alper bak og innsjø foran I Lausanne, og det syntes jeg så ordentlig kult ut. Så ble jeg nummer en der, mirakuløst, og så var det Harvard MBA, hvor jeg nesten strøk, så det går litt opp og ned her I livet, men jeg hadde windsurf, så det var jo moro. Og så kom jeg da inn I McKinsey, og når du går på Harvard, så var det helt automatisk, fordi de hijacket meg til sommerjobb, og siden ble det på en måte aldri noe annet. Men så ble jeg gift, og McKinsey veldig mye jobb, og så var det veldig mye som skjedde I Norge, det var den såkalte jappetiden, så det ble veldig fristende å hoppe av denne utrolig teoretiske bakgrunnen, og å prøve seg på noe som var veldig hands-on. Så det gjorde jeg da, ble ansatt I et lite selskap som het Eiendomsspar, jeg kommer tilbake til akkurat hvor lite det var, og så hadde jeg da etter noen få dager bare telefon fra han, karen med topplua. Den gangen hadde han ikke topplue, han var bare Olav Thon, han var omtrent så gammel som det jeg nå. Og ville gjerne snakke med meg, for som han sa, det jo mange som ikke varer så lenge I denne bransjen. Så jeg ble invitert ned til Olav Thons kontor. Jeg fikk en kopp varmt vann, det alt man kan håpe på hos han. Og så sa han to ting. Det første han sa, det var at ja, du har vel kjøpt disse eiendommene. Det jo mye gjeld I dette selskapet som du direktør I. Så det kan jo være utfordrende. Den gangen var renten 14% og avkastning på eiendom 7%, så det var riktig, vi hadde store underskudd. Man måtte liksom leve av verdistigning. Nå sier jeg at, men det kan jeg si, Christian Ringnes, skulle det gå galt? Ja, da jeg her for å hjelpe deg. Da kan jeg kjøpe disse fine små eiendommene dine. Og det liksom akkurat som å se inn I Heisommer 2, når du da har denne mannen på den andre siden av bordet. Så det var det ene han sa, og for ytterligere å bibringe meg selvtillit, så sa han, ja, og så det jo rart da, Ringnes, det jo så mange som kommer inn I denne bransjen her, de har jo kanskje mye teoretisk utdannelse, og det til og med de som ikke har stått bak disk. Dette jo revehandleren, som stort sett rev seg opp på butikker og øl. Og jeg visste jo at min tid bak disk, det var et vikariat på 3 timer på Nordfjell Kro, da min fetter som egentlig hadde jobben skulle ut og charmere en dame I senk. Så jeg hadde mine 3 timer og var ved riktig dårlig mot. Fordi det som viste seg da jeg gikk inn I arkivene til McKinsey og Harvard, det var at folk med utdannelse den gangen var ikke vellykket I eiendom. Det var praktikerne, det var byggmesterne, det var pelshandlerne, det var folk som var flinke til å hvile og deale. Det var de som fikk det til. Sånne som jeg fikk det ikke til. Nå har verden forandret seg, for nå har eiendom blitt profesjonalisert. Så dere som driver med eiendomsmegling for eksempel, dere driver med det viktigste eiendom, for det viktigste eiendom alltid inntektssiden. Har du inntekter, så ordner resten deg selv. Det betyr at du må få tak I leietagere eller kjøpere av næringseiendommer eller hus og leiligheter. Og det betyr at dere som da innenfor den delen av verden, dere lærer faktisk det viktigste, nemlig å få tak I inntektene. Så dere burde være utmerket egnet til å også bli eiendomsbesittere I en eller annen form.
Så det da hvordan det gikk. Dette selvfølgelig ganske kronglete å se, men jeg kan ta det her. Dette var eiendomsspar da jeg ble ansatt. Eiendommer for 250 millioner og en egenkapital på 40 millioner. Og jeg eide ingenting av det. Så hadde vi 17% avkastning gjennom per år i veldig mange år frem til i år da. Og vi splittet selskapet i to for å ha et selskap som var litt mer aggressivt også. Og det hadde vokst med 29% pro anno. Og dette høres kanskje ikke så mye ut, men som dere ser på figuren her, det blir veldig mye av det til slutt. Så disse 40 millionene, de er blitt til 14 milliarder her og 8 milliarder her, og så er det litt dobbelttelling, fordi dette eier 47% av det. Men det er fryktelig mye penger allikevel. Og på en mirakuløs måte så er jeg da klart å eie 43% av dette, kommer tilbake til det, og dette eier 47% av det, så det er en fin kontroll gjennom systemet. Og dette er litt av alle de tingene vi eier som ikke er fornuftige, eller i alle fall har en stor element av glede i seg. Så skal jeg ikke gå inn på de i detaljen, for jeg har jo dårlig tid. Men her ser dere det. Dette er for oss her i eiendomsbransjen. Dette er vårt Playboy Magazine. Dette er det vi legger, og nå det vel på nett alt sammen, men altså, dette er min beste måte å gå til sengs med, mye bedre med damer. Altså, her legger man seg med, liksom, du blir bare så glad, og ikke kommer du bakrus av det, og alt er bare helt fantastisk. Og dere ser at det er mye fine eiendommer her. Og så har vi da noe som heter Pandox. Eiendomsspar eier 9 hoteller på egen hånd, men vi eier 122 hoteller gjennom Pandox. Og det er 26 500 rom. Og hvis man skal prøveligge alle de rommene, så blir du først litt sliten, for du må ha med deg noen. Og for det andre så tar det lengre tid enn det jeg har igjen å leve, selv om jeg regner å bli godt over 100. Så dette er svære greier, og dere ser noen av disse store, fine hotellene her. Ja, alt skal jo oversettes til penger, og dette er utviklingen av Eiendomsspar og Victoria Eiendom fra 1995, altså ca. 11 år etter at jeg startet. Dere ser her indeks 100, og så ser dere Oslo Børsindeks, gult, nederst. Den har da ca. 10-dobbelt seg på den tiden. Olav Thon, som er han jeg alltid sammenligner meg med, det gjør et inntrykk, sånne første møter. Han har kommet seg opp her på, er det ikke cirka en 30 ganger. Så har vi Victoria, nei, Eiendomsspar, som ligger her oppe på en sånn 40-45 ganger. Og så har vi Victoria, som ligger oppe på en 70 ganger. Og det er det 29% og 17% avkastning per år klarer å mangedoble ting til. Så selv om du bare startet med 1 million her nede i starten, så blir det jo da ganske mange millioner av det. Og særlig hvis du da øker på eierandelene underveis. Dette for eksempel var et veldig godt sted å øke eierandeler, for da fikk man liksom hele oppturen etter den lille nedturen. Så jeg er veldig fornøyd og takknemlig for at jeg har klart å tjene så mye penger for meg selv og mine aksjonærer. Det kan dere jo tenke dere. Og i sum så vil jeg da si at vi er, at jeg er største eier av et vekstkraftig og potent eiendomsselskap. Dette er faktisk et sant bilde fra Viagras hovedkontor i California. Og jeg vil bare gjøre oppmerksom på at buskveksten ikke er som alle andre buskvekster, så... Ja. Altså egentlig uegnet, men det gikk bra, og hvorfor gjorde det? Jo, for det første så er det ingenting som kan erstatte det rene svinehell. Jeg kom inn i eiendomsbransjen da den viktigste kostnadskomponenten var kjempehøy. I eiendom så er det én stor kostnadskomponent, og det er renter. For dette er kapitaltungt, og du må alltid låne penger hvis det skal bli noe fart på det. Og hvis dere ser her hva som har skjedd med renten gjennom alle disse årene, det er kort og lang rente da, med henholdsvis blått og hvitt, unnskyld, blått og lysblått. Og det dere ser her er at den har i forskjellige kriser, etter forskjellige kriser så er den blitt satt ned, og det har gått nedover og nedover og nedover og nedover, og nå er den nesten ikke til å få øye på. Dette er jo superflaks, fordi som regel, når man redusere kostnadene så mye, så skal liksom kundene ha dem på den andre siden. Bare tenk på for eksempel alt som er digitalt, hvor billig det er blitt å kjøpe. Det er selvfølgelig fordi kostnadene er gått ned. Men her, vi har fått beholde leieinntektene våre.
de i reelle termer omtrent makne. De går jo opp og ned, men omtrent makne. Og så kostnaden vår forsvunnet. Det der, det blir man rik av. Og det hovedgrunnen til at alle som har vært i eiendom gjennom denne tidsperioden her, har gjort det utrolig bra. Og så det bare ikke bli for grådig, det kommer jeg tilbake til. For hvis du investerer veldig mye i sånne topptider, når det og så får du liksom fall i markedet fordi det syklisk, da kan du klare å gå kunk. Men prinsipielt, hvis du litt forsiktig, så blir du bare ut av rent hell rik av å være i eiendom, sånn som det har vært frem til nå. Og så tror jeg da dessverre for dere at det blir litt vanskeligere i fremtiden. Så jeg har på en måte skummet fløten av, det jo supert. Så skal jeg fortelle de tre hovedperiodene i eiendomsbars liv, og hvorfor vi har blitt mye rikere enn Olav Thon og Oslo Børs i denne perioden. I den første tiårsperioden fra 1984 til 1995, da kom jeg rett ut av McKinsey og alle disse fine skolene, så da drev jeg og analyserte alt. Så jeg analyserte tilbud og etterspørsel veldig mye, og vi var kjempemodige, for vi solgte halvparten av det vi eide i 1987, rett før liksom, den lange krisen som sluttet i 92, og så tok vi alle de pengene, og putta de inn igjen i 92-95. Det der var en enorm verdiskapning. Og det var ikke så vanskelig, for når det var 14% rente og 7% avkastning, så det jo lurt av pengene i banken. Akkurat det mye vanskeligere nå, for da det ikke lurt av pengene i banken. Så det var mye lettere å være timing den gangen. Og det vi gjorde var å bruke fundamentalanalyser. Nå skal jeg vise dere et eksempel på en som jeg da gjorde for et år siden, som relaterer seg direkte til boligmarkedet. Jeg driver da og ser på det som jeg mener viktige faktorer, og hva det som driverne bak verdiutviklingen i boligmarkedet. Jo, for det første så det jo da rentenedgangen, den har virket også i bolig. Men nå det jo slutt på stadig lavere renter. Og så følger vi nybyggingen av boliger i Oslo og Akershus, og så ser vi liksom en historisk høy eller lav. Og så ser vi da at for året 2016 så var den veldig høy, historisk sett faktisk høyere enn hadde vært på de siste 25 årene. Så det var veldig mye. Og dette med boligmarkedet i Oslo har gått bra på grunn av befolkningsvekst, og så ser vi på befolkningsveksten, og da ser vi at det barnefødsler, den nok så konstant, og så har vi da innflytting og asyl og den typen ting, og det har falt veldig. Så liksom fra en ganske høy periode så har vi kommet ned til en veldig lav periode, og akkurat nå det ikke noe befolkningsvekst i regionen her i det hele tatt. Og så ser man på hvor mye gjeld har folk, og den bare økende og økende og økende. Og da tenker du at ubalanse mellom tilbud og etterspørsel, ikke noe mer stimulans fra rente, og folk har veldig mye gjeld allerede, da kan boligmarkedet komme til å falle sammen. Og dette var en figur som jeg brukte for et år siden, og jammen om ikke vi fikk rett. Så vi har solgt oss ut av mye boligprosjekter da. Så det var den. Så var det perioden 1995 til 2003. Da var det kjøp av egne aksjer. Eiendomsbar notert på denne OTC-listen, altså halvbørs, så man kan kjøpe aksjer. Og i en lang periode, nesten hele denne perioden fra 1995 til 2003, så var innmaten i eiendomsbar, altså summen av alle eiendommene, minus gjelden, mye mer enn det aksjen ble omsatt for. Og det klart, da det jo smart å selge en eiendom inne i selskapet for 100, og så kjøpe tilbake de pengene for 70. Så dette drev vi da med i stor skala, og det konsentrerte eierskapet, og det gjorde at hver aksje ble mye mer verdt. Og så kunne vi ikke fortsette med det, fordi plutselig så ble vi verdsatt til det vi faktisk var verdt. Og da kom vi til 2003-2017, og det var den store hotellinvesteringsperioden vår. Da kjøpte vi to ganger, så brukte vi halvparten av balansen vår på å kjøpe oss veldig store hotell. Det var så stort at vi måtte ha med oss en partner, jeg kommer tilbake til det. Men vi kjøpte et selskap med Pandox, som var børsnotert i Stockholm. Det var alt for stort for oss, men vi klarte det akkurat. Og så kjøpte vi et annet selskap som heter Norgani gjennom Pandox og selv i 2011. Det var to sånne major bets, men som dere kan forstå, det var en dotcom-krise i 2002, så kjøp i 2003 var ganske lurt, og det var en finanskrise i 2008, så kjøp i 2011 var også ganske lurt, for da verden var på vei oppover. Fryktelig enkelt dette her. Og så jeg da, det jo veldig bra å være flink på vegne av masse aksjonærer, men hvis du litt grådig og litt glad i å få litt selv også, ja, da må man jo passe på at man eier noe også. Og jeg begynte da i 1984 i eiendomsbar,
Og da tok jeg sjansen på et miniselskap. Det var bare 7 eiendommer. Det var ikke nok bra aksjonærer. En sparebanken, Oslo Akershus, nesten den gangen, og Bergesen-gruppen. Men det var bare jeg. Jeg fikk en fin titel, administrerende direktør, men det var bare meg da. Og så var det en annen som jobbet halvtid fra banken. Så det var jo ikke akkurat liksom, jeg kunne gått inn I Hafslund eller noe annet svært, men det gjorde jeg da ikke, jeg tok noe smått. Og så fikk jeg I ansettelsesintervjuet et spørsmål, og det var Ringnes. Du jo åpenbart overkvalifisert for dette selskapet, så vi skjønner jo, du har snakket en del om at du gjerne vil eie litt, det en betingelse at du skal ha en eierandel? Og jeg bare hørte på spørsmålet at her skulle jeg svare nei. Og jeg vet ikke hvorfor, men etterpå fant jeg det ut, for disse aksjonærene slåss jo ganske mye med hverandre, og det var ikke plass til å drive og omfordele aksjer og alt mulig sånn. De presenterte jo selvfølgelig et glansbilde, det gjør man jo alltid når man skal ha folk ansatt. Så jeg svarte nei, ikke nå, men hvis jeg gjør det bra, så vil jeg gjerne ha den kontrakten at dette kan vi diskutere om 2 år. Så det ble løsningen, og etter 2 år så hadde jeg jo skjønt hvordan man gjorde dette her. Du finner en billig eiendom der ute, og så får du lov til å eie litt av den, og så fusjonerer du den inn I hovedselskapet, og da får du aksjer I hovedselskapet, og så stiger de verdi, og så blir man rik. Og da jeg kom til 1993, så hadde jeg blitt så rik at jeg faktisk hadde noen penger, og det var rett etter finanskrisen, og vi hadde fått noen aksjonærer som var I forsikring, Vital og KLP, og de ville ikke ta noen sjanser. Så da splittet vi eiendomsspar I 9/10 eiendomsspar og 1/10 Victoria Eiendom, og så fikk jeg eie 20% av Victoria Eiendom. Så da brukte jeg opp alle de pengene jeg hadde tjent meg gjennom de 5 foregående årene, Og så kom vi til 1996, og da var eiendomsspar kjemperikt, men aksjene var veldig lavt vurdert, og disse to, KLP og Vital, ville selge, og Kjell Inge Røkke satt der. Og jeg måtte være lynrask, og jeg fikk tak I Petter Sundt, min gamle gode venn fra Bergesen, og han fikk da kjøpt en kontrollpost I eiendomsspar. Vi lagde noen konstruksjoner. Det et sunt eiendom 1 og 2, veldig komplisert, jeg kan ikke gå inn på alt sammen. Og så, fordi Petter Sundt tjente litt over 1 milliard på dette her, og ellers syntes jeg at jeg var en grei kar, så fikk jeg etter hvert overta hans poster. Og det var ikke så dumt, for da ble han største aksjonær I eiendomsspar direkte, pluss at han fikk råd til å være med oss på Pantox Norgandi-eventyret. Så Sunds formuesøkning fra 2003 til 2016, det var fra 3,5 til 12,5 milliard. Så vi må jo si at de får være fornøyd, og det de da også. Ja, hva har jeg lært? Invester I det du selv driver med, det skjønner du best. Jeg har tapt en god del penger I shipping. Jeg har tapt en god del, eller jeg har ikke stort sett tapt, men jeg har liksom ikke blitt noe særlig fres på det. Jeg har kjøpt et sminkeselskap for 0,5 milliard for noen år siden. Det har gått sånn ok, men ikke veldig bra. Jeg har kjøpt en flaggfabrikk. Det har også vært ok, men ikke veldig bra. Eiendom vært fantastisk. Det det jeg kan, og det det jeg skjønner. Olav Thon kjøpte et stortankskip I starten av sin karriere og har aldri rørt noe annet enn eiendom siden, og det har jo lønt seg. Så skal du være tålmodig, og så skal du øke eierskapet ditt når du får sjansen hvis du har penger til det. Det litt som å spille monopol, det lønner seg å investere, så lenge du bare ikke strekker strikken så langt at du går kunk. Men øk, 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 og ikke bruk så mye penger. Altså, man blir ikke så glad av biler og båter og sånn I starten, nå det hyggelig, for nå kan man jo gjøre det, men sett det heller inn I det dere driver med. Så det partnerskap med de rette menneskene, det helt fantastisk. Da får du gjort mye mer enn det du ellers kunne ha gjort, og du får inspirasjon, og det noen andre som presser deg fremover. De dårlige menneskene skal du ikke være I partnerskap med, da det bare rettssaker og slagsmål. Så det må du velge før du velger partneren, om man bra eller ikke. Så skal du passe på dine ansatte, de kollegene du har, for de fortjener også å bli rike hvis du blir rik. Så alle de som ansatt hos meg har det bra, og noen har det veldig bra. Det fortjener de, og det skulle bare mangle. Men til syvende og sist, hva jeg mest har lært, det vær heldig. Det lønner seg skikkelig godt. Så det noen egenskaper som jeg tror viktig å ha. De står skrevet opp her. Ekstrem vilje til å nå mål. Det veldig mye målbevisste mennesker som halvintelligente, som når veldig langt. For å klare det, så må du også jobbe, men hvis du først har lyst til å nå et mål, så du også villig til å jobbe. Veldig mange av disse her, jeg tenker på Røkke, Fredriksen, Stordalen, alle disse her, de har et sterkt ønske om å bestemme over seg selv. De sta, de utholdende, de har mye utholdmodighet, de skal nå hele tiden, masse energi, de ikke redde for å ta beslutninger, og de ganske kreative. Og så da, hvordan blir man sånn?
Ja, altså ofte litt problematisk barndom. Petter Stordalen var han lille feite som solgte jordbær på torvet. Kjell Inge Røkke var den dyslektiske som ikke klarte seg på skolen og måtte til sjøs. Jon Fredriksen var mobbet sveisersønn på Etterstad. Altså, det noe med at du har lyst til å bevise noe. Jeg var veldig, veldig genert, nesten til det ekstreme. Jeg var jo veldig forelsket i jenter og sånn, men det hjalp jo ingenting. De så jo ikke min vei, før etter at man begynte å drikke. Da forandret jo alt seg. De kan være til dels asosiale og holde på med sine ting, men de alle sammen utrolig charmerende og selgende når de trenger det. Man kan nesten si at en del av de aller, aller villeste av disse her har touch av maniske og psykopatiske trekk, og jeg vil da si at inklusive meg selv som står på toppen riktig også for det. Så, oppsummert, det ikke den kjekkeste gutten og den peneste jenta som har den største sjansen til å lykkes. De har det så bra allerede at det ikke noe grunn for dem til å strekke seg. De jo best på fotballlag, eller de best på slalom, eller de best i tennis, eller de gjør det bra på skolen, eller de drar alle damene. Altså, hva mer kan man ønske seg? Så vær snill mot nerdene i klassen. En gang blir de sjefene dine. Ja, så skal jeg gi dere noen raske råd. Tiden går fort her. Og jeg skal gi råd om likviditet, soliditet og overmot. Dette skrev min professor på Harvard i første timen vi hadde. Vi var 80 stykker, alle var usikre på hverandre, ingen kjente hverandre. Så skrev han bare dette på tavlen, og så gikk han. Don't run out of cash. Og der satt vi da. Altså, dette så du aldri glemmer. Så kom han tilbake etter 10 minutter, og så sa han, hva var det jeg prøvde å lære dere? Jeg skal lære dere finans, jeg kommer til å lære dere masse. Diskonterte cashflower, alfa, beta, perfect market theory, alt sammen. Men dette det eneste dere behøver å huske. For det bare når du ikke har cash til å betale regningene dine, det bare da du går kunk. Ja vel, det lærer man jo nå av. Som andre ord, det dårlige tider, låne opp så mye du kan. For da har du kontanter til å komme deg gjennom de dårlige tidene. Så det noe med soliditet. Likviditet det aller viktigste, men det ganske smart å være solid også. Og dette bare en anekdotisk historie. Dere ser her eiendomsspar, det solide, gode selskapet, og så ser dere alle de små konkurrentene som stadig dukker opp. Så blir det et ruglete marked, og dere ser eiendomsspar, den store, solide, kommer over uten problem, og det en liten kar som kommer over her også. Men resten, de går jo rett nedenom og hjem. Så sånn det. Man må være solid også, for å klare seg i ruglete farvann. Og dette sånn det virker når man formann i Norske Skog, som min gode venn Kristen Sveås akkurat nå. Da vil bankene ha tilbakebetalt, og det kan også fort skje i eiendom. Og da føler man seg ikke så helt vel. Ja, så noen ganger markedet fantastisk. Alle dealer en fest. Arbeidet går som en lek. Omgivelsene behagelige. Men dere, det varer ikke evig. Og så til sist, om overmot. Her ser dere da noen som har kommet til å kjøre i vannet. Det ligger en bil her, en liten Golf med hodet opp ned. Så man har en kranbil som da skal løse dette problemet. Det ser jo ut som det skal gå greit, men dere har vel allerede gjettet at denne kommer til å få overbalanse. Dere ser den velter seg jo faretruende her. Og ganske riktig, dette går galt. Så da skulle man jo tro at folk har lært. Men det man da gjør å bringe inn en sterkere kar. Og det opprinnelige problemet, det klarer man jo å løse. Dette jo ingen match. Men så skal man jo løse det nye problemet man har fått seg. Og som dere da har gjettet, dette går jo ikke bra i det hele tatt. Så skal jeg snakke om strevet for å gi bort pengene igjen. Og dere skal da først få se en film fra et sted som ingen skjønte hvorfor jeg gadd å lage. Dere kan selv tenke dere litt sånn til årskommende veninder av min mor med perlekjeder. Og så forteller jeg at nå skal jeg bruke masse penger på å bygge et småflaskemuseum. Å ja, sier de.
Dette jo bare et forsøk på å få dere til å bli gjester på Småflaskemuseet. Dere skjønte det. Så der man hjertelig velkommen. Det veldig mye rart der. 53 forskjellige installasjoner, 53,500 flasker, hvorav 12,5 utstilt. Jeg selvfølgelig da verdens største småflaskesamler. Det en ganske smal sport. Jeg kunne fortalt mange morsomme historier om dette der. Men jeg skal bare fortelle historien som har med eiendom å gjøre, nemlig denne sklien som går fra første etasjen og ned til kjelleren. Dette en sklie som jeg så første gang i en litt annen versjon i St. Christoph. Der har man et utested på vinterstid hvor slalomkjørerne kommer inn. Det heter Hospits Alm, og fordi det da litt vanskelig å gå ned trappen til toaletten i kjelleren, så har man laget en sånn sklie. Dette var jo mange år siden jeg hadde sett den da jeg skulle bygge Småflaskemuseet, så jeg husket ikke helt hvordan den var. Men det viser seg når jeg nå har vært der i etterkant at den veldig mye slakkere enn min. Fordi hvis man går i Frognerparken, så gjør man at en vanlig sklie, da går du opp og så setter du deg på et ganske trygt punkt, så skyver du fra, og så går du nedover, og så det et pent og forsiktig punkt hvor man da avslutter. Hvis dere ser på denne her, dere ser ikke starten, men den ikke noe å sitte på, du bare starter og får en voldsom fart, og så durer du bare nedover, og så ender du rett i stengulvet. Friksjonslære, et barn med gummidress, har en friksjonsfaktor på omtrent 1-0. Hvis dere husker tilbake til Frognerparken, da dere var små, eller hvor dere nå skled hen, så var det veldig vanskelig å komme seg ned hvis man holdt på seg en sånn dress. En sånn dress som dette her, som da ikke i gummi, men i elegant italiensk bomull, det ikke bomull, det ull, har en friksjonsfaktor på 0,5 omtrent, og den gir så mye fart at min onkel på 86 lå som en pepperkakemann på gulvet første gang han prøvde den. Og så har jeg hatt kongeparer på besøk en gang. De har faktisk vært der 3 ganger, men første gangen da skulle vi spise nede i kjelleren her, for det skulle være litt diskret. Og da ser jeg dronningen komme inn døren, og jeg ser jo dronningen, hun jo flott og sånn, 75 år gammel den gangen. Men jeg ser jo friksjonsfaktor 0,001, en kjole i silke og chiffong. Og så kjenner jeg henne jo godt nok til å vite at hun kommer jo ikke til å ta traffet, uansett hva jeg anbefaler, så hun vil jo komme til å ta sklien. Og så tenker jeg at dette kommer til å gå fort. Så jeg bykser ned trappen og står der klar til å ta henne imot. Og så setter hun seg på, og det går jo av gårde som bare det. Og så er det jo ikke bare den er bratt, men den har jo også en sving, så hun går jo da på godt ishockeyspråk i vante i svingen. Og hvis dere noen gang har holdt på med flaskebane eller skihoppere i sneen, så vet dere at alt går jo greit inntil de treffer veggen. Når de treffer veggen, da får de denne bevegelsen her, og det er jo dronningen også, så jeg sto der nede og hoppet frem og tilbake. Og vipps, så hadde jeg henne. Og nærmere de kongelige kom jeg aldri, det kan jeg love dere. Så kommer vi til Ekebergparken. Se på dette. Dette litt poetisk. Ro, harmoni, hjerte.
Ja, man kan jo bli rørt av mindre. Jeg i hvert fall veldig stolt av det. Dette 264 mål, som da regulert til park. Det en investering foreløpig på 350 millioner på rask vei mot 400. Det 36 skulpturer. Nummer 2, den nummer 37 kommer i morgen. Og det var ganske mye strev med å få gitt bort denne gaven til Oslo kommune. Det begynte egentlig veldig greit i 2006, da var det mye begeistring. Det var jo rundt og solgte dette inn hos politikere og naboer og alt som var. Men så var det noen som syntes at her ble det for mye makt for en enkelt person, til og med en mann i midtlivskrise, og mye snakk om at det skulle være en kvinnepark. Det var naturen som var på spill, og dessuten så var det et privat initiativ, og det var heller ikke særlig bra. Så det kom mye rart. Jeg skulle stoppes, det var mye maur som skulle tas vare på, og dette var et skikkelig svik mot Oslo. Det var utilgivelig å rasere Ekebergskogen. Man hadde flere demonstrasjonsmarsjer der oppe med et par hundre deltakere. Og pressen var stort sett sånn som dette er her. Altså, utilgiver å rasere Ekebergskogen med bildet. Dette synes jo ganske godt, så det nei til prosjektet. Og så har du da to ja til prosjektet. De synes litt mindre, men det jo der. To tredjedeler for, en tredjedel imot. Sånn var det stort sett hele veien. Så var det noen intellektuelle høydepunkter i denne debatten. Det var en tidligere bydelsoverlege som gikk ut og sa at dette ville være farlig for folkehelsen, og hun hadde tunge grunner til å kunne si det. Det skulle gi seksuelle traumer, luftforurensning, drukningsfare, tarmbakterier, muskelsykdommer, og ikke minst at innvandreren ikke ville få skogens ro. Så det var det intellektuelle høydepunktet. Så ble det ja da, etter 7 års debatt. Så vi kunne da åpne i 2013. Her det da forsiden av Aftenposten, rungende ja, folket sier ja til kvinneparken. Det var 52% for. Jeg ringte opp til Aftenposten og sa det var en ganske raus overskrift for 52%. Hvor mye runging det i det? Men de forklarte da at dette handler om menneskets frykt for forandring. For de sa at hvis du nå ikke hadde hatt noen Ekeberg-restaurant, ville du fått lov til å bygge en i dag? Nei, det ville jeg selvfølgelig ikke. Hvis du nå ville ta bort Ekeberg-restauranten, ville du få lov til det og lage skog der i stedet? Nei, det ville jeg selvfølgelig ikke. Nei, der ser du, det den innebygde tregheten, så det at du har 52% før du har gjort noe som helst, det faktisk et rungende ja. Jeg diskuterte ikke den saken noe mer. Så var det et estetisk høydepunkt i debatten. Dere kan jo selv tenke dere å sitte ved frokostbordet hjemme og liksom få denne til morgenkaffen. Så møtte jeg Fabian Stang da, litt senere på dagen, og sa han, hva syns du om den der tegningen i Aftenposten dag? Så skulle jeg akkurat til å svare, og sa han, du bør ikke si noe. Du syns egentlig det var veldig morsom, det var bare en liten detalj du ikke var fornøyd med. Det var jo riktig som nyskilt, så var ikke det en god reklame for selskapslivet, det helt sikkert. Men så åpnet vi, og den ble med en gang så forsvant all motstanden, i hvert fall for 99%. Og den fikk veldig varm omtale, ikke bare i Norge. Den er blitt kåret til en av verdens 5 beste skulpturparker av Wall Street Journal, og har vært skrevet mye om internasjonalt. Det lages stadig TV-programmer om den som vises, og så videre, og så videre. Så dette er blitt en skikkelig bra suksess, og så det veldig moro. Se her på den siste åpningen vår. Mennesker, taler, kulturminister, kunstnere, så skal dere se hva jeg gjør når jeg får 2,5 millioner av kulturministeren. Det det jeg gjør. Og siden jeg litt skallet, så fikk jeg et ganske stort sår i hodet av det. Skal jeg bare fortelle en historie helt avslutningsvis? Jeg vet jeg litt på overtid, men det blir litt tid til spørsmålet likevel. En grunn til at jeg interesserte meg for Ekebergparken var jo at vi kjøpte Ekebergrestauranten tilbake i 2003. Da var det veldig mye entusiasme. Restauranten var helt herpa. Alt var knust av vinduer, og det var hull i gulvene og all elendighet. Men folk huskte jo hva dette hadde vært, for dette var en veldig ikonisk restaurant, åpent på 1929-tallet. Og vi fikk straks besøk av Aftenposten, og det var 2 stykker som kom. Det var en meget vakker ung journalist som het Camilla Høyheim, og så var det en fotograf som verken var vakker eller ung, han var vel ganske tykk, og med 2 svære Nikon-kameraer på maven. Så tok vi oss da inn i bygget, for de skulle lage en reportasje om fremtiden, og det var ingen sak, for rutene var knust og alt mulig.
Og når vi kommer ut, så det en bil til på parkeringsplassen, for dette var et ganske ille område med mye narkotika og en god del prostitusjon, særlig da konsumsjon av prostitusjon. Og denne bilen, denne bærumsregistrerte Mercedesen, i den så foregår det bevegelser som absolutt ikke kan forklares fra fabrikken i Stuttgart. Så vi går jo nærmere den da, og jeg husker enda jeg så øynene til han karen som satt i denne bilen i sladrespeilet hans, og jeg ser de gå fra mild nytelse til absolutt panikk. For hva det han ser? Jo, han ser jo da pen, ung journalist med blokk og blyant. Han ser stor, fet fotograf med to Nikon-kameraer på maven og en dresskledd mann på hver side. Så panikken jo fullstendig. Han kaster bilen i revers for å slippe unna. Hvis dere ser på parkeringsplassen på Ekeberg, hvordan det så ut den dagen, det var sne, dette var i januar, den veldig skrå, så det eneste som skjer når han gir gass for å rygge ut fra parkeringsplassen, at bakhjulene slipper taket, og han sklir inn til denne veggen av betonggriser som beskytter mot fallet ned til Gamlebyen. Så for å ha et lite innblikk inn bakruten, så får vi da panoramautsikt inn sideruten. Hun, journalisten, var nok såpass ung og naiv at jeg tror at titlen «Nytt liv i gammel storhet», da refererer til restauranten og ikke til hva denne mannen må ha til fange. Så jeg tror vi får si at han slapp billigere unna enn det han har fortjent. Og jeg tror jeg kan love dere at føreren av BP 24734 ikke kommer tilbake til Ekeberg-restauranten med det aller første. Med disse få og velvalgte ord så skal jeg få lov til å takke for oppmerksomheten, og så skjønner jeg da at rektor vil moderere spørsmål og svar. Tusen takk. Ja, tusen takk for en morsom og engasjerende og litt sånn om fagene vi prøver å lære dere her på BI. Og for mange år siden så hadde vi en reklamekampanje for BI der vi prøvde å være litt parodiske på oss selv, og så avslutter vi på at ingenting av dette stemmer bortsett fra finansanalyse er gøy. Og du har egentlig bekreftet den siste formuleringen, finansanalyse er gøy. For du har jo kombinert det å jobbe beinhardt med business og ha det gøy samtidig. Og det klarte du også å formidle til salen. Da har vi tid til spørsmål. Og så angrer jeg litt på at jeg sa at man ikke skulle drømme om å bli rik og ha det som ambisjon. Det går jo an, og så kan man ha det gøy samtidig. Så nå det muligheten til å stille spørsmål til Christian Ringnes. Ja. Nå vi... Der det skal være masse spørsmål. Ja. Kom igjen. Nei, det forskjellige kunstnere, alt sammen. Og tanken var jo at hvis man velger et tema, som da det feminine, så det viktig både å ha en bredde i tid og i uttrykk innenfor hovedtema. Og det betyr per definisjon flere forskjellige kunstnere. Så det 8 norske kunstnere der oppe, og resten internasjonale, altså det store flertallet internasjonale. De aller fleste har bare ett verk. Det kun ett eksempel på en som har 3 verk, og de lysskulpturer, så de henger litt sammen på en måte. Hva noen investeringer du angrer på at du ikke gjorde? Gud. Give me the list! Det hundrevis av investeringer jeg angrer på at jeg ikke gjorde. Den jeg virkelig skulle ha gjort, det var indeksbygget tilbake i 2002. Da kunne man kjøpe det, sa megleren til meg, for 155 millioner, så endte den opp på 230, og det ble så mye stigning i forhold til det han hadde lovt meg, at vi hoppet av. Det var Høg-familien som endte opp med å kjøpe den for 230. Det tror jeg de tjente nesten 1 milliard på. Så ja, den angrer jeg mye på, men så det jo det da, at det hjelper ikke så mye å angre. For hvis jeg hadde kjøpt den, det skulle jo investeres ganske mye i den også,
så hadde jeg kanskje ikke våget å kjøpe Pandox, for da hadde jeg brukt opp så mye penger på den investeringen, at jeg kanskje ikke ville våget det. Og Pandox har jo vært mye mer lønnsomt enn det ville vært å ha det bygget. Så ja, jeg angret som en hund, og jeg ville vel sikkert funnet pengene til begge dele. Og det mange, mange eksempler på ting jeg angrer på. Det også en del ting jeg angrer på at jeg har kjøpt. Folketeater for eksempel. Det kjøpte vi for 172 millioner. Neste bud vi var på 67. Kan vel kalle det for en skivebom. Og så trodde vi at vi skulle få leid ut. Det fikk vi ikke, så vi måtte drive det selv. Så trodde vi at vi skulle ha management med noen svensker. At det ville være veldig smart, for de drev jo tilsvarende I Stockholm. Det ble veldig forskjellig. Så vi tappte bøtter og spann. Nå endelig den til investeringen tilbake I svak pluss. Men hva som helst annet jeg hadde kjøpt, hadde vel doblet seg. Så, men det jo gøy da med Mamma Mia og Les Miserables, og det jo mye moro. Men det har jeg angret på mange ganger. Men nå angrer jeg ikke lenger, for nå det moro. Det må være en person som raus. Og så må det være en person som ikke selvhøytidelig. Og så må vedkommende ha noe som jeg ikke har. Veldig ofte så våre partnere folk som eier en eiendom allerede, og hvor de har lyst til å fortsette å være med på utviklingen av den, men de har ikke kompetansen. Og den kompetansen har jo vi. Så da blir det ofte at de skyter inn eiendommen, og så skyter vi inn pengene og kompetansen, og så vi 50-50 I mange år, og så selger de seg ofte ut, og vi overtar kanskje, eller vi selger det ut I det fri markedet. Tilsvarende, Petter Sundt jo den beste partneren jeg har hatt noen gang. Vi ble jo ordentlig gode personlige venner, og nå jeg styreformann I selskapet som barna hans har, og jo ganske fornøyd med disse 3,5-12 milliardene, for jeg har vært styreformann hele tiden. Men der hadde jo han pengene, og alle de andre tingene som jeg nevnte, rausheten og ikke selvhøytideligheten, for da hadde ikke vi penger til å gjøre det vi ville. Så det viktig at partneren har noe du ikke har, for ellers det ikke noen god grunn. Jeg kan ta et annet eksempel. Vi samarbeidet veldig mye med Petter Stordalen I gamle dager. Jeg fremdeles veldig god venn og beundrer Petter Stordalen stort, men nå han blitt så rik at han trenger ikke egentlig pengene mine, og det var på en måte kontrakten, og vi trengte hans driftsekspertise, men Pandox kan drive hoteller selv, og nå kjenner vi så mange andre som driver hoteller også, at vi trenger ikke hverandre like mye, og derfor så gjør vi prosjektet fremdeles, men det mye færre enn de var I vår beste periode. Har du noen rare, morsomme prosjekter på gang nå? Ja, gondolbanen jo en gjenganger. Skal lage gondolbane fra rett innenfor det nye Munch-museet opp til da 70 meter nord for Ekeberg-restauranten. Det blir sikkert et veldig fint prosjekt, og jeg evig optimist. Jeg har tapt 2 kasser med Dom Perignon på dette allerede. For jeg har jo veddet at jeg skulle klare det innenfor 5 år, 2 ganger. Nå tør jeg ikke å vedde mer, men jeg tror jeg klarer det innenfor 5 år. Får vi se. Det ikke sikkert det jeg som går til å drive og eie den, men jeg tror vi får til prosjektet. Og jeg kommer til å ha vært pådrivet veldig mye for det. Så har vi Ibsen-museet. Det en ting som jeg har lyst til å gjøre mer ut av. Det en dialog med Kulturdepartementet. Og hvis du spør om jeg har noen flere sånne crazy prosjekter, så må jeg jo si at det Tryvannstårnet som bare står der nå og råtner, det hadde vært ganske gøy. Så der kommer jeg til å være med og se om ikke vi kan få til noe. Så jeg har vært der oppe, nå som det var stengt. Vi fikk lurt oss inn, det var egentlig ikke mulig. Og den følelsen å stå der oppe og tenke at her skal vi lage en morsom restaurant og et bitte lite sånn utstillingsrom. Og ja, nei, det tror jeg kan bli, så det gleder jeg meg å ønske dere velkommen til. Ja. Du har jo hørt det stort på at det har vært endring I renter og så videre, og det kanskje en utvikling vi kommer til å se stort I fremtiden. Hvordan tenker du om utviklingen fra kanskje de som har startet med de siste årene, og de som startet med nå? Hvordan blir det for de? Blir det mye tyngre å komme I gang? Det tror jeg helt riktig. Altså I de beste årene så kunne du for det første kunne få låne liksom nesten 100% av det du investerte. Nå det mye vanskeligere å få til det. I bolig kan du det til en viss grad, men det mye vanskeligere. Og selvfølgelig, du får ikke noen stor hjelp av at renten skal falle enda mer. Så jeg tror jo at det blir litt som på dette bildet av den store anden og de små som følger etter, at det kan komme til å bli en ordentlig shakeout her på et eller annet tidspunkt, fordi nå jo verden alt for god. Altså normalt sett så skal du ha høykonjunktur og høye renter. Nå har vi høykonjunktur I verden og ikke renter I det hele tatt. Det har man aldri prøvd før. Dette sånn såkalt uncharted territory.
Så det betyr jo at boligmarkedet for eksempel, som har blitt reddet både I 2008, finanskrisen, og I 2013, hvor det var en slowdown, av at man bare satte ned renten. Nå kan du ikke redde boligmarkedet ved å sette ned renten, for den nesten null allerede. Så jeg tror jo at vi på vei inn I noe som det blir veldig vanskelig å rydde opp I. Ikke sant? For verden blir bare mer og mer gjeldsatt. Så ja, jeg ville jo vært bekymret, men da må jeg bare si som Olav Thon, da jeg møtte han første gang for 35 år siden, hvor han sier, ja, Ringnes, du vet jo, det jo blitt så vanskelig nå. Det var jo så mange onkler og tanter den gangen jeg var inn I bransjen I 45-50. De jo nesten ingen igjen. Nå jo alt blitt så profesjonalisert. Så jeg må bare si at dette ikke så lett som det en gang var. Og det jo litt det samme jeg sier til deg nå. Dette ikke så lett som det en gang var. Men flinke folk finner jo alt en vei gjennom alt da. Ja, det har hjulpet, for nå har jeg da flyttet til Bygdøy, og da kan jeg ta morgenbad hver morgen. Men nei, jeg bevisstløs om morgenen. Jeg har mye energi til langt på natt, men straffen at jeg ikke morgenfrisk. Så fordelen min, det jo at jeg våkner om morgenen og føler meg stort sett alltid alt for trett og helt elendig. Og så vet jeg jo inni meg, for jeg har jo levet ganske mange år, at dette blir bare bedre og bedre og bedre utover dagen. Og bare det at jeg vet det, det gjør jo at man nesten blir I godt humør med en gang. Så, men nei, morgenen ikke min tid. Jeg har en direktør I Sverige, han som sjefen for Pandox. Han står opp klokken 5 hver morgen, og begynner allerede da å tekste og sende alt mulig rart sånn. Så når jeg våkner sånn I 8-9-tiden, eller når det måtte være, så har han vært på med mange ting allerede. Til gjengjeld så har han da måttet svare på alle de mailene jeg sendte fra klokken 12 om natten til klokken 3 om morgenen. Så vi dekker døgnet sånn nok så helt kontinuerlig, kan du si. Og så skal jeg bare få legge til at det en rekke flotte mennesker som har vært veldig B-mennesker, så det ikke galt å være B-menneske. Altså Adolf Hitler for eksempel, og Putin. Vi må begynne å nærme oss I navnet. Jeg har bare et par spørsmål til deg, Kristian. Utenfor huset her og alle andre steder så snakker man at digital teknologi kommer til å forandre alt. Hva gjør det med eiendomsbransjen? Altså, du kan si, vi jo spesielt store hotell, og der har jo den teknologiske utviklingen vært rivende. I løpet av de siste 100 årene så har det vært en stor oppfinnelse som har forandret noe, og det var at man flyttet badet og toalettet fra gangen og inn på rommet. Og vi hadde 100 år på å tilpasse oss, så det har jo gått rimelig greit. Kan du si, så det noe helt nytt som har skjedd nå. Plutselig så har du fått da digitale bookingkanaler som har på en måte overtatt hele markedet. Ikke så mye for oss som eier, for de trenger jo oss som eier fremdeles. Men mellommennene, altså Scandicene og Choicene og alle disse her som driver og ikke eier hoteller, de har plutselig fått en veldig stor konkurrent som distribuerer faktisk bedre enn det de selv gjør. Det brysomt. Vi har fått noe annet, og det heter Airbnb og lignende. Altså, det jo plutselig masse hotellrom som ikke finnes, og så finnes de allikevel. Og vel det nå mye regulering på gang, at de får, men altså, tyngdekraften virker, dette vil jo folk ha. Og det klart, hvis du gjør regnestykket da, på Norge, så har du ca. 70 000 hotellrom, og du har 2,5 millioner boliger. Og så kan du bare tenke deg at 10% av de boligene, da, der det enten en del av huset ledig, eller de står ledig fordi noen ute og reiser, eller hva det måtte være. Det vil I så fall være 250 000 boenheter. Og hele hotellmarkedet 70 000 rom. Så la oss si at en tredjedel av de da, på et eller annet tidspunkt går inn på Airbnb. Da har vi doblet hotellkapasiteten I løpet av noen få år. Det ville være ganske grusomt, så jeg har mye Airbnb-leiligheter bare for å se hvordan dette virker I praksis, og så langt så ser det ut som det ikke direkte konkurranse, men sånn det med alle sånne digitale disruptions. Først du kjemperedd, og så skjer det ikke allikevel, liksom. Og så plutselig så tar det av, og så skjedde det, og så sitter man der med svarteper. Så jeg følger veldig godt med på akkurat det der, og det den mest dramatiske digitale trusselen som vi har. Nå jeg jo, som vi sa I innledningen, eiendomsmeglerstudenter som I hovedsak sitter. Når du skal rekruttere, hva tenker du på? Hva ser du etter? Du hadde jo en del suksessfaktorer for
Ja, altså, vi jo et ganske lite firma, til tross at vi har stor balanse, så vi bare 30 ansatte. Så vi tenderer jo til å ansette, dessverre for dere da, folk som har erfaring allerede. Vi har hatt en del sånn summer interns, og det har stort sett vært veldig morsomt og veldig vellykket, men det har jo vært sånn at de lærer hvordan vi opererer, og så har de en oppgave, om det analyse av boligmarkedet eller hotellmarkedet, eller hva det måtte være. Så stort sett så ser jo vi etter hva folk har gjort før i arbeidslivet, og så jeg litt avhengig av stilling, men nå vi ferdig med å ansette en ny finansdirektør for eksempel, og jeg kjempeopptatt av hvordan han gjorde det på skolen, eller hun gjorde det på skolen. Altså, vi vil ha smarte folk, fordi det bare så mye lettere. Det ikke så viktig på drift, de må være praktiske, de bør ikke være sånn teoretisk intelligente, men de må være veldig gode praktikere. Men det veldig godt å se hvordan folk gjør det i virkeligheten, da har du flere referansepunkter på det, alt mulig sånn. Så vi har ikke tatt vår del av ansvaret for å bringe folk ut, dessverre må jeg si. Men vi hire mye for attitude, altså positive folk. Det skal helst være sånn som det var da vi ansatte vår første markedsdirektør for nå 30 år siden, Martin Tråseth, fantastisk mann, han også fremdeles. Da spurte jeg og den tekniske direktøren hverandre, finnes det mennesker som alltid smiler? Og nå 30 år senere kan jeg si ja, det faktisk et menneske her i verden som alltid smiler. Og det var det han ble ansatt på, og det har virket utrolig godt. Så energi og attitude mye i en ansettelsesprosess. Helt til slutt, hva var den første flaska du begynte med når du startet museet? Det veldig enkelt, for det var min far, som var forretningsmann akkurat som meg. Han reiste selvfølgelig alt for mye, og så kom han hjem fra det som den gangen var Fornebu flyplass, han hadde vært ute i den store verden, og da luktet han alltid spesielt godt av reise. Det var en sånn dunst av alkohol fra flyet, for den gangen var ikke promillebestemmelsen så veldig farlige. Og så kommer han da hjem på barnerommet til min søster og meg, og vi ligger der. Han hadde alltid med seg avlatspresanger, for han hadde dårlig samvittighet, og så hadde han glemt da å kjøpe, og så stakk han hånden i lommen, for den gangen så hadde man da 5- og 10-kronersedler, og så skulle han gi det til oss. Men på veien ned så finner han da denne halvdrukne flasken med Gordon's gin fra gin tonicen på flyet, og så tar han opp og ser han sånn, og så sier han, høyst ære det her sønn, vi bor jo ved Holmenkollåsens fot, så det var litt formelt der oppe, høyst ære det her sønn, her har du en gave som du nok vil få mye glede av, og lite visste han hva han hadde satt i gang. Tusen takk.